21. desember, en julefortelling fortsetter. I fjellbunkersen har de arbeidet på spreng, og alle gavene er ekspedert med ekspressfart og forsvunnet ut av bunkersen på rekordtid. Hvordan vel verden klarte du dette da, Neff, spør Nasse. Når du driver verdens største nettbutikk, så er ikke dette noe problem, skryter Neff. Men hvor er alle gavene nå, da? Ikke tenk på det, du, Rasse. De er et trygt sted. Ingen kommer til å lete etter de, selv ikke nissen. Men nå har jeg ikke tid til mer prat. Vi har en jobb å gjøre. Vi må jo ønske nissen velkommen når han kommer. Runger den syke latteren til Neff gjennom fjellhallen. På Nordpolen er sekken full, og nissen roper ut landingskoordinatene. Og vips, så er de borte. Noen 100 meter fra fjellbunkeren, rett bak en liten høyde, dukker plutselig nissen og sekken opp. Han åpner sekken, og ut strømmer alle alvene sammen med krystallmette og steinsot. Alle samler seg rundt nissen, og han går gjennom planene en gang til. Frode sier han forstår alle oppgavene, men vi kommer jo til å bli sett med en gang vi begynner å gå mot bunkeren. Vi risikerer at alle blir skutt, ikke sant? Det er her krystallmette og stein kommer inn. Klare spør han krystall og stein. De nikker og begynner å gå mot bunkeren. De blir sett og skutt, roper Frodo. I det samme gjør steinsot en bevegelse med armene, og plutselig dukker det opp en diger svart sky ut av fingrene hans. Skyen dekker hele området, og nissen roper at alle skal følge etter. Vaktene utenfor ser plutselig en stor svart sky komme mot dem, og alle lurer på hva som skjer, og hva de skal gjøre. Dette var ikke noe Neff var forberedt på, så han roper ut, «Skyt, nissen er i skyene, så skyt alt dere klarer!» Vaktene retter automatvåpnene mot skyen, og i neste øyeblikk fyrer 200 vakter av mot skyen. Blir nissen og alle hjelperne skutt? Er julen død? Følg med i neste episode av En julefortelling! Og takk for det!